vi tilbake til Minas habitat. I dag det søndag, og jeg hadde egentlig ikke noen film planlagt til i morgen, så jeg tenkte jeg skulle spille inn en kjapp film nå i dag. Og jeg tenkte jeg skulle lage en egen video på hvordan jeg ble kvitt trips, for det får jeg mye spørsmål om. Så da tenkte jeg at da kan jeg ha en egen film som jeg bare kan henvise til, hvor jeg forklarer hva jeg gjorde og hva som funket for meg. Og husk at dette er da ting som har funket for meg, og det trenger nødvendigvis ikke da å funke for alle. Fordi det finnes forskjellige typer trips som sikkert da reagerer på forskjellige ting, ikke vet jeg. Men jeg vet ikke helt om dere kan huske at jeg i sommer, i våres og i sommer, har hatt et skikkelig utbrudd av skadedyre trips. Og det har vært litt av en reise, for å si det sånn. Så vil jeg også nevne det at så lenge du har planter i hus, så må du nesten være forberedt på å støte på skadedyr. Det er bare sånn der. Har man planter, så har man også skadedyr sånn av og til. Og da handler det egentlig mest om bare å forebygge og sjekke plantene ofte. For hvis du oppdager skadedyr tidlig, så har de da mindre tid på å formere seg og spre seg på. Som gjør at du heller kanskje kan komme unna med å behandle bare et par planter i stedet for hele samlingen din, sånn som jeg har måttet gjort. For jeg har vært dårlig til å sjekke. Jeg lot de bare seile sin egen sjø i sommer, og det var ikke så veldig lurt. Så lær gjerne av mine feil, fordi den runde her unner jeg ingen. Men vi kan jo gå over til hva jeg faktisk gjorde for å bli kvitt tripsen. Bank i bordet. Jeg har ikke sett en eneste trips på veldig mange uker nå. Så jeg har fått det under kontroll, og det trodde jeg ikke skulle skje når jeg var midt oppi det her. Da så jeg rett og slett ikke lyset gjennom tunnelen. Nå sa jeg faktisk akkurat at jeg ikke har sett en eneste trips på lang tid, men jeg er litt usikker på den planta her. Fordi her kan jeg se tegn til at det kan være skadedyr. Og måten jeg ser det på, det er blant annet at det plutselig blir noen gule blader her. Der er det gult blad. Og så er det et gult blad oppi her. Det trenger jo ikke bety at det er skadedyr, fordi veldig ofte så får planter gule blader som detter av bare helt uten noen grunn. Eller på grunn av overvanning eller undervanning. Men det er også flere tegn her som gjør at jeg begynner å bli litt i tvil. Og det er blant annet de merkene bak på bladene her. At bladene ser litt sånn gjennomsiktige ut. Der kan dere kanskje se det. Og det er en typisk tripsskade. Altså at det har sittet da trips og sugd ut safta av bladene her. Her er jo hele bladet nesten gjennomsiktig. Det er bare en liten lys flekk midt på der som ikke er spist på. Så den her skal jeg behandle i dag. Vurderer egentlig bare om jeg skal kaste hele dritten. Og hvis du lurer på hvordan en trips ser ut, så kan du google og finne bilder av det. Men kort fortalt så er de ganske avlange. Og de jeg har finnet er som regel vært lysebrune. Men jeg tror også de kan være i forskjellige farger, mørkebrune. Jeg tror noen har snakket om at de kan være svarte også. Det har aldri jeg sett. Men google et bilde, så ser du fort om det kan ligne på det du kanskje har finnet på planta di. Så når du da har fått lokalisert skadedyret, så pleier jeg å ta med planta inn i dusjen og spyle den ned veldig grundig, over og under på hvert eneste blad. Og så pleier jeg også å passe på at ikke de skadedyrene eventuelt kan dette ned i jorda, fordi de kan jo også leve nedi der. Så da prøver jeg på en måte å holde bladverket litt på utsida av jorda, og så spyle av. Men du kan jo også dekke til bånden av planta med plastikk for eksempel, eller gjøre noe kreativt ut av det. Og mens planta står og tørker i dusjen og gjør seg klar for å bli behandlet med skadedyrmiddel, så pleier jeg å vaske dekorpotter, sånne skåler, hva en planta har stått i, de tar jeg i vasken og vasker grundig med klor. Fordi skadedyr kan gjemme seg stort sett overalt rundt omkring der en infisert plante har stått. Så jeg vasker dekorpotta med klor, og jeg vasker også karmer eller stedene den har stått med klor. Og hvis plantene dine står tett i tett, sånn som de gjør her hos meg, så vil jeg også gått over og sjekke alle plantene som står rundt for å se om de også kan ha blitt smittet. Så jeg vil jo også da behandle alle de plantene som står rundt for å være på den sikre siden. Kanskje ikke med det sterkeste skadedyrmiddelet, hvis ikke du kan se noen tegn til trips på dem. Men du kan jo behandle dem med heksemiks, eller du kan vaske dem med grønnsåpe. Ja, bare ta en liten runde og få vasket bladene godt, sånn at du i hvert fall kan forhindre litt at skadedyra sprer seg.
Noe som også kan være lurt å bytte jorda på planta. Og da ville jeg tatt vekk så mye jord som overhodet mulig, skylt røttene i vann og kanskje også vaska de med neemolje for eksempel, eller noe annet såpegreier hvis ikke du har neem. Og det fordi skadedyra også kan gjemme seg nede i jorda. De kan legge egg og larver og klekkes og bli voksne, og så har vi runddansen i gang her. Så hvis du vil være helt på den sikre siden, så ville jeg også gjort det. Jeg hadde såpass mange planter i sommer at jeg ikke rett og slett orket å gjøre det med alle plantene. Men jeg gjorde det på de som betydde mest for meg. Og det ser jo ut til å ha gått greit uansett. Så kanskje ikke et must, men jeg hadde gjort det hvis jeg ikke hadde hatt så mange planter som var infiserte. Så etter at du har dusjet planta, den har tørka, og du har kanskje også byttet jord på den, så er det på tide å sette i gang med skadedyrmiddelbekjemping. Og her kan man jo bruke både det ene og det andre, men det som har funket for meg, det er Kjæreste Provanto, som jeg har kjøpt på Hageland. Kostet 149 kroner, så jeg synes ikke det var en veldig gæren pris. Og etter en runde med Provanto, så har tripsen faktisk forsvinnet på de aller fleste plantene. Det er en plante som jeg ikke ble kvittet på etter en runde med Provanto, men den planta kastet jeg til slutt. Så det her er effektive saker. Men så er det jo som med alle andre skadedyrmiddel at du ikke må bruke de for ofte, fordi da kan tripsen bli immun. Og jeg kan jo kjapt lese hva det står bak på flaska her. Insektene slutter å suge på planten allerede etter 1-2 timer. Effekten kan sees allerede etter et par dager. Aktivstoffet virker ved kontakt eller etter inntak og har systemisk virkning, altså at planta kan ta det her opp i seg. Det betyr at aktivstoffet trenger inn i hele planten, slik at skjulte insekter også bekjempes. Så takk for det, Provanto. Og her står det også maksimum 2 behandlinger per vekstsesong innenfor samme generasjon for å redusere risikoen for resistensutvikling. Så jeg har jo allerede brukt den her da en gang på de fleste plantene der inne, og kan, eller burde da ikke bruke det igjen før til våren igjen da. Så det var jo litt om Provanto. Absolutt det mest effektive jeg noensinne har brukt mot trips. Og jeg har jo hatt trips før den sesongen her også, og da har jeg brukt den her fra plantasjen. Og den har absolutt ikke vært like effektiv. Den har jeg kunnet gått over med flere ganger, og allikevel så har ikke tripsen forsvinnet. Mulig fordi den har blitt resistent, hva vet jeg. Men den her vil jeg absolutt anbefale framfor den her. Og i tillegg til da Provanto, vi kan sette Provanto forrest her, så den syns best. Sånn. Og i tillegg da til å behandle en gang med Provanto, som jeg tror egentlig tok knekken på de med en gang, så har jeg også gått over og vaske alle plantene sånn hver 3. uke-ish med neemolje. Og det er jo for å forebygge og for å forsikre meg om at det ikke skal blusse opp igjen med et så stort angrep som det jeg har hatt. Neemolje skal jo også fungere veldig bra, men det kan ta litt lengre tid før du faktisk ser effekten av det. Fordi det her også virker systemisk, sånn at planta tar det opp. Men det gjør noe med livssyklusen til skadedyra, sånn at de ikke klarer å reprodusere seg, at de bare sakte men sikkert dør ut. Men at det kan ta litt lengre tid enn ved en sånn sterk behandling, sånn som med Provanto. Og det som også er bra med neemolje er at skadedyr ikke kan bli resistente mot det, så det også er jo et kjempestort pluss. Men neemolje bruker jeg da aller helst for å forebygge og ikke behandle med. Da liker jeg å gå rett på litt sterkere saker, men det er min smak. Og det tar jo mye tid å vaske hver eneste plante, så jeg skulle gjerne gjort det oftere, men det har jeg ikke kapasitet til. Så det får være. I tillegg så vanner jeg også med neemolje, sånn at de hele tiden kan ta det opp i seg. Så for å oppsummere hele den rablingen der, så har jeg altså tatt en runde med Provanto, og i ukene etter det så har jeg da vasket med neemolje. Og da har jeg heller brukt klut og vasket for hånd, i stedet for å bare spraye på. Jeg føler at det kanskje at man får med seg flere skadedyr på den måten, men
Det er sikkert bare en ting man må forske seg litt fram på. Så etter jeg har gjort alle de stegene jeg har gått gjennom nå, så har jeg jevnlig sjekket planta for å se om jeg oppdager nye skadedyr. Om den har blitt kvittet, eller om det kommer nye. Fordi det er jo en livssyklus her som går fra egg til voksen. Og selv om du har fått drept mange av de voksne, så kan det fortsatt ligge egg som klekkes, og så får du en ny runde gang på gang på gang. Så hvis du oppdager skadedyr igjen på planter du har behandlet fra før, så ikke mist motet. Det er bare å fortsette behandlingen, være konsekvent. Men så må man jo også tenke på hvor mye er det man faktisk gidder å legge i det her. Er det en plante som du bryr deg veldig om, så er det kanskje verdt det å holde på med å prøve å redde dem. Men er det en plante som du kanskje ikke er så glad i, så er det lov å kaste planta. Jeg har kastet så mange planter. Du kan også klippe ned planta, så du har mindre plante å fokusere på å holde fri for skadedyr. For de aller fleste planter klarer jo greit å vokse ut igjen på nytt. Eller du kan klippe av blader som er veldig infiserte for å liksom redusere mengden litt. Så det er jo en vurdering du må ta selv, om det er verdt det eller ikke. Fordi det er ikke til å stikke under en stol at det er mye jobb hvis du skal prøve å redde veldig mange planter på en og samme tid. Det er noe å ha i bakhuet. Noen ganger så er det kanskje like greit å kaste planta og heller kjøpe seg en ny. Og så er det jo det her med å sette planter i karantene. Jeg har et eget rom her, hvor jeg har alle planter som jeg er liksom litt usikker på. Altså, jeg tror ikke at det er noe mer trips her, men jeg stoler ikke helt på de enda til å flytte de tilbake igjen til resten av plantene. Så de får bare stå og leve her. Jeg kan vise dere hvordan det ser ut her. Her står de. Det er et nordvendt vindu, så jeg har satt opp et ekstra vekstlys her, bare sånn for å være litt grei. Og i starten så ville jeg jo gjerne sette de syke plantene et sted hvor de fikk godt med lys, sånn at de ikke skulle stå i mange uker uten å få noe lys. Men så kom jeg til det punktet at det måtte jeg bare drite i, for jeg hadde ikke nok plass. Og jeg tenker det er bedre å heller sette planta så langt vekk du klarer fra andre planter, og om de da får dårlig med lys, altså langt vekk fra et vindu, så er det bedre enn å skulle risikere å ha de sammen med de friske plantene dine. Men da vil jeg også nevne at pass på vanninga di, fordi når en plante står i dårlig med lys, så går fotosyntesen saktere, den bruker mye mindre vann, og da kan dette skje. Den har stått i fuktig jord her i alt for lang tid, fordi den ikke har klart å bruke opp vannet fort nok. Og hva har skjedd da? Jo, den har blitt helt rotten og mushy her. Overvannet, den har blitt kvalt. Så vet ikke om den her kommer til å overleve. Men jeg lar den bare stå her og venter i spenning egentlig på om den klarer seg eller ikke. Og jeg aner ikke hvor langt en trips kan fly, eller fly med vinden, eller hoppe, eller hvordan de kommer seg rundt. Så jeg vet ikke hvor langt unna en plante må være for å være i karantene og for å være i trygg avstand fra andre planter. Men jeg vil bare si, sett de så langt unna som du får til, og så får det være greit nok. Og så kan du jo lure på, hvor er det alle disse skadedyra kommer fra? Og det lurte jeg også veldig på. Og det jeg har hørt er at de kan sitte på klærne våre. Hvis du for eksempel har bare vært ute, eller du har vært innom et hagesenter som har mye skadedyr hos seg, så kan du ta de da med hjem, at de sitter på klærne dine. De kan komme med snittblomster hvis du har buketter med roser og sånt nå. De kan sitte oppi der. De kan komme utenfra hvis du har et vindu eller en dør åpen. De kan komme inn med dyr hvis du har katter eller bikkjer, så kan de sitte på de. Og hvis du også plukker blomster ute på sommeren, noe som jeg jo elsker, så kan de jo sitte oppi der, så det har jeg sluttet med. Ikke noen flere blomsterbuketter her inne. Og hvis gubben kommer hjem med roser nå, så blir jeg nesten sur. Så det er jo umulig å holde kontroll på det her. Skadedyr kommer seg inn uansett om vi vil eller ikke. Så det handler bare om å være forberedt. Være godt forberedt og ikke gå helt i kjelleren når man oppdager skadedyr. Og det er enklere sagt enn gjort, fordi det gjorde jeg utallige ganger i løpet av sommeren. Men nå har jeg innsett, eller jeg har på en måte skjønt at sånn er livet med planter. Jeg trodde at det aldri kom til å skje meg, at skadedyr var bare en sånn
sagnomsust ting som aldri kom til å skje meg. Der tok jeg veldig feil. Så det var litt om hvordan jeg ble kvitt skadedyr, bankebordet, enn så lenge. Og jeg håper det kunne være til noe som helst hjelp. Som sagt, kjøp Provanto. Det det som virkelig har reddet meg ut av det her. Og jeg synes det nesten litt vondt å se tilbake på den videoen jeg lagde tidligere i sommer, for jeg vet hvor lei jeg var på det tidspunktet der. Jeg så ikke lyset i enden av tunnelen, men nå sitter jeg her og skadedyrfri enn så lenge. Så det absolutt mulig å bli kvitt dem, eller i det minste få dem under kontroll. Så da vil jeg bare si tusen takk for at du så på, og så ses vi i neste film. Ha det så lenge!